1990-tallet var en periode med sterk debatt om sikkerheten på norsk sokkel. Da var det slik at det var dødsulykker, så å si hvert eneste år, og gjerne flere dødsulykker hvert år. Det hadde vært mange storulykker de siste 15 år, og det hadde også vært flere utblåsninger over den perioden. Og en fikk denne tradisjonelle konflikten mellom arbeidsgiversiden og arbeidstakersiden knyttet til hvilken utvikling var det på HMS-arbeidet. Konflikten var preget av høy temperatur og sterk mistillit. Fordi at det var utrolig lite tillit mellom partene når det gjaldt HMS-tilstanden på norsk sokkel den gangen på siste halvdel av 1990-tallet, og jeg tror det hadde vært håpløst for alle parter å gå videre hvis en ikke hadde fått ryddet opp i den situasjonen som var. Partsklimaet var vanskelig. Oppfatningene sprika i mange retninger. Arbeidstakere og arbeidsgivere hadde helt ulike bilder av hvor trygt det var å jobbe offshore i Norge. Og så var myndighetene da plassert mellom barken og veden, for å bruke det uttrykket, mellom de to partene, og hadde egentlig ikke noe veldig godt svar på det. Så RNNP hadde da sitt utgangspunkt i at myndighetene ønsket å komme i posisjon til å kunne beskrive effekten av HMS-arbeidet i næringen. RNNP skulle bidra med mest mulig objektivt grunnlag og tolkninger av data, slik at den i hvert fall kunne slippe å strides om hva som var de reelle data, for å kalle det. I 1999 startet arbeidet for å få fram og systematisere data om sikkerhetsnivået. Den første rapporten ble presentert i 2001. Og så la vi fram rapporten med pilotresultatene, og så har jeg beskrevet at det ble nærmest en halleluja-stemning. Det var omtrent som å gå på et vekkelsesmøte, hadde jeg nær sagt. Der alle plutselig var enige om at sånn var det, dette er situasjonen, nå vet vi det. Det å ha et felles faktagrunnlag, felles indikatorer, felles trender som en kan samle oss om rundt bordet for å se på hvor kan vi forbedre oss nå, og så har vi all energi på det området. Vi kan snakke om sikkerhet på samme måte. Vi trenger ikke synse. Du trenger ikke tenke at nei, det er viktigere, mens jeg tenker nei, det er viktigere. Det er på en måte, det er nesten udiskutabelt, for det er basert på fakta. Det har gjort at partene har måttet forholde seg til noen felles signaler, og så har man i lag kunnet jobbe målrettet. At arbeidstakerrepresentanter er med, arbeidsgiverrepresentanter er med, og myndighetene er med, som da i sum klarer forhåpentligvis å lage et godt bilde av noen sentrale forhold som påvirker fremtidig risiko. En ny storulykke, som Piper Alpha eller Alexander Kielland, er da en frykter aller mest. En viktig faktor som blir målt i RNNP er risikoen for storulykker. Den viser en klart fallende tendens de siste 20 årene. RNNP har ikke bidratt til å redusere risiko i seg selv. Det er gjennom det arbeidet som aktørene gjør at en klarer å påvirke forhold som gir fremtidig risiko. Ja, jeg kan nevne ett på vegne av bransjen, og det var jo gasslekkasjer, som vi så hadde en feil utvikling for flere år siden. Der vi sammen som næring laget en plan. Vi sa at dette her er ikke greit. Denne trenden som vi nå ser, det er ikke greit nok. Så la oss komme sammen og finne ut hva vi gjør med det. RNNP har utviklet seg gjennom årene og har tatt inn landanlegg, en egen rapport om akutte utslipp
og en spørreskjemaundersøking blant de ansatte i næringen. Den gir oss en viktig informasjon nettopp ved det at den reflekterer de ansattes samlede oppfatning av HMS-arbeidet. Ikke bare tørre tall knyttet til antall hendelser, antall alvorlige personskader og så videre. Men det gir en ekstra dimensjon. For meg så er den biten like så viktig nesten som går gasslekkasjer opp eller ned. Det er altså å få en følelse med de som er ute i havet og på anleggene på land, hvordan opplever de sikkerheten. Både bli lyttet til, men at de faktisk også er en del av faktagrunnlaget som vi som parter jobber videre på etter at RNNP er presentert. Så RNNP har på mange måter utviklet seg til å bli et ganske omfattende sett med måleinstrumenter. Men selvfølgelig, det dekker ikke alt, men ut ifra den beste kunnskapen vi har samlet sett, og opp mot den tilgangen der er til informasjon. Begrensningene til RNNP ble veldig tydelige i 2016. Da rapporten ble lagt fram, viste den historisk låg risiko for helikopterulykker. Dagen etter traff katastrofen oss. Helikopterulykken er hovedsak i denne sendingen. Den varer nesten 1 time. Og det er altså den verste helikopterulykka i Norge på nesten 40 år. Og vi starter direkte i Turøy. Mette Antun er med oss på dette lille stedet der ulykken skjedde. Hvordan vil du beskrive det? Turøy-ulykka ble en sterk påminning om at ulykker kan skje, selv om sikkerheten har blitt bedre. Den viser igjen det at du har en risiko her som ikke er dekket av indikatoren. Men indikatoren sier noe om at jo, en har blitt maskinene har sannsynligvis bedre, en har blitt bedre til å styre de forholdene som påvirker fremtidig risiko, men de er ikke vekke, de er der. Det kommer i fremtiden. Risiko er fremtid, sikkerhet det er ferskvare.